Gratulerer med ny elektrisk Mercedes-Benz. Vi vil at du skal ha full glede av bilen fra første dag. Før du henter bilen er det derfor viktig at du etablerer en praktisk, trygg og effektiv ladeplass hjemme. Regelmessig lading av elbil skal ikke gjøres fra vanlig stikkontakt. Derfor bør du investere i en dedikert hjemmelader installert av en elektriker. Sett av litt tid til å finne riktig løsning for deg, tidspunkt for montering og eventuelle søknader som må sendes inn i forkant. Ta kontakt med vår selger for å finne en lader som passer ditt behov. Parkerer du et felles garasjeanlegg, kan det finnes regler for hjemmeladere som man må følge. Hør med styreleder. Hvor raskt du kan lade hjemme beror på mange faktorer, blant annet ditt eget strømnett. Elektrikeren vil gi deg råd om hva som er mulig hjemme hos deg. Da er du ett steg nærmere en ny bil. Takk for at du valgte Mercedes-Benz.